for at dere skal ha liv. Det nye skapninger. Du vil virkelig være med på å sette deg fri på Guds ord at Gud han kjærlig. Du også liv. Gud han fordømmer deg ikke. Hei, velkommen til denne undervisningen i dag, og i dag så skal jeg begynne på en helt ny serie som jeg har laget. Og denne serien den handler egentlig om det mest viktigste, eller det viktigste spørsmålet et menneske kan stille, eller kanskje det spørsmålet som kanskje mennesker gjennom alle tider egentlig har stilt seg. Og som kanskje er den, jeg vil påstå at det er det mest viktigste spørsmålet et menneske kan spørre seg egentlig. Og det er kanskje ikke så mange som alltid vet svaret på det. Og jeg gikk i mange år, og jeg visste ikke helt svaret på faktisk dette spørsmålet her. Og jeg var ikke klar over at faktisk Bibelen ga et svar på det. Og dette spørsmålet, du lurer kanskje på hvilket spørsmål er det jeg skal snakke om. Og det spørsmålet jeg skal snakke om, det er dette spørsmålet. Hvem er jeg? Hvem er jeg? Og nå skal jeg ikke presentere hvem jeg er, men, og hva jeg gjør, og så videre, men det er det spørsmålet som veldig, veldig mange mennesker har. Hvem er jeg egentlig? Hvem er jeg egentlig? Og det tror jeg er det største spørsmålet, og det viktigste spørsmålet vi måtte ha. Og dette spørsmålet er det på en måte gjennom mennesker gjennom alle tider har prøvd å finne et svar på. Hvem er jeg egentlig? Og som jeg nevnte, at Bibelen gir faktisk et svar på det. Det gir faktisk et veldig godt svar på det. Og du vet at jeg har vært kristen hele livet mitt. Og oppvokst i en kristen menighet og så videre. Og jeg har hørt budskap om Jesus, ikke sant, fortalt meg. Og jeg har hørt dette her, at vi er viktige, og vi er verdifulle for Gud og så videre. Og det er noe som jeg har hørt egentlig gjennom, helt siden jeg var liten egentlig, så har jeg hørt det. At ja, vi er viktige, vi er, ikke sant, Gud, vi er verdifulle, vi er Guds øyenstein på en måte, vi er på en måte hans utvalgte på en måte, vi er veldig viktige i hans øyne og så videre. Og det er for så vidt noe som jeg har oppvokst med egentlig. Men allikevel så sleit jeg allikevel med dette spørsmålet her. Og det er egentlig, jeg må bare si sånn at det er faktisk ikke før de to siste årene som jeg har egentlig har begynt å forstå hvem jeg er. Og jeg har nok ikke helt funnet ut alle ting ved meg selv, hvem jeg er, riktig ennå heller. Men det er veldig mange ting som jeg har sett faktisk de to siste årene som jeg trodde om meg selv som har vært løgner, som ikke har vært sant om hvem jeg er. Og gjennom den undervisningen så ønsker jeg å vise deg det mer og mer hvem du egentlig er, hva Bibelen sier om, snakker om når han forteller deg hvem du er. Og dette spørsmålet er også et veldig skremmende spørsmål for mange, faktisk. Det er mange som er redde for det spørsmålet, faktisk. Og derfor er det mange, kanskje, mange som ikke har latt være å stille det, eller ønsker ikke å stille det spørsmålet. For hvem er jeg egentlig? Hvis jeg virkelig finner ut hvem jeg egentlig er, så vil jeg kanskje ikke like meg selv. Eller jeg vil ha andre mennesker som ikke liker meg. Hvis andre mennesker finner ut hvem jeg egentlig er, så vil de egentlig ikke like meg, så vil de ikke elske meg, så vil de ikke akseptere meg, og så videre. Og vi er også redde for å stille det spørsmålet om oss selv. Hvem er jeg egentlig? Og vi kanskje ser på våre handlinger og så videre. Og kanskje du har gjort ting, og kanskje du har vaner og så videre som du ikke er stolt av. Og kanskje du har levd en del år, og du tenker at hva har det blitt av meg liksom? Jeg var ikke helt sånn når jeg var mindre, og jeg var ikke sånn som når jeg var ungdom og så videre, så oppførte jeg meg ikke på den måten egentlig. Men nå har jeg fått vaner og uvaner og så videre som jeg ikke liker. Og hvem har jeg blitt egentlig? Hvem er jeg egentlig? Hva er det som egentlig er meg? Hva er det som egentlig er den jeg er? Og du vet at denne frykten også er kanskje noe av den største frykten som mennesker kan ha egentlig. At vi ikke helt vet hvem vi er, eller at vi skal finne ut noe galt om oss selv, og vi vil ikke like oss selv, eller at andre mennesker ikke vil like oss.
Og jeg tror at det noe av den største frykten som mange mennesker her har, hvis jeg finner ut hvem jeg egentlig og jeg ikke liker den jeg egentlig Og kanskje man ser på sine negative handlinger, negative handlinger og måte å tenke på, oppføre deg på, og den måten du føler på, og så videre. Og du ser på dette her, og du finner kanskje mange ting der som du ikke helt liker. Og du redd for at dette her kanskje hvem du egentlig Og dette kanskje fører til at du blir deprimert, at du føler håpløshet, og du føler at du på en måte i fangenskap på en eller annen måte, og at det ikke noen vei ut på en måte. Hvis dette her meg, hvordan kan jeg forandre det? Jeg har prøvd å forandre meg, men jeg har ikke fått det til. Jeg har prøvd så godt jeg kan å ikke gjøre disse tingene. Jeg har prøvd så godt jeg kan å bli kvitt denne dårlige uvanen jeg har. Kanskje jeg røyker, kanskje jeg ser på nettet som ting som jeg ikke burde sett på nettet. Kanskje det ting som kanskje det overspising, eller kanskje det baksnakking, eller det kan være veldig mange forskjellige ting som vi sliter med, og vi kanskje prøver å overvinne det, men vi finner kanskje ut til slutt at vi ikke klarer å gjøre det. Og jeg redd for at det har blitt noe av hvem vi det har blitt vår identitet. Og vi redd for det. Vi veldig redd for det. Alle mennesker faktisk redd for det. Og det forskjellige forsvarsmekanismer vi kan ha for å på en måte unngå det spørsmålet også. Og det mange som ser på seg selv og vil ikke finne feil med seg selv. Stolthet er egentlig en frykt også, en frykt for å finne ut at det kanskje det noe feil med meg. Og stolthet faktisk bygger litt på akkurat det. Så vi har denne frykten, hvem jeg egentlig? Hvem jeg egentlig? Og hvis jeg finner ut hvem jeg vil jeg da like den personen som jeg finner ut hvem jeg Vil jeg like den personen? Og dette er en frykt for mange. Det er et spørsmål som mange egentlig ikke har så veldig lyst til å få svar på egentlig. Kanskje. Men alle mennesker de lengter etter frihet. De lengter etter å oppleve en frihet i å være den de For vi skapt sånn. Vi skapt til frihet. Vi skapt til å være frie. Gud skapte oss for at vi skulle være frie. Det var derfor Gud skapte oss. Men noe av nøkkelen faktisk dette her også, at man aksepterer seg selv. Og når man kanskje ser negative sider ved seg selv, så det vanskelig å på en måte akseptere det. Og kanskje en del med oss tenker at dette bare noe jeg må leve med, det en del av meg som jeg må bare prøve å leve med det så godt jeg kan på en måte. Det kommer opp litt sånn det sinne og litt forskjellig sjalusi og bitterhet og så videre, det kommer opp av og til for det bare en sånn del av det jeg liksom familien min har problemer med det samme tingen, foreldrene mine har problemer med sinne og bitterhet og så videre, så det bare hvem vi Vi kan ikke gjøre noe med det, og mange på en måte prøver å akseptere det og prøver å leve med det. Men dypt ned i hjertet så ønsker allikevel mennesker frihet ifra det. Og dypt ned i mennesket også, så det kanskje noe som sier at det egentlig ikke hvem du egentlig Det er kanskje egentlig ikke deg. Det som du gjorde, denne måten du oppførte deg på, det kanskje ikke deg. Og du vet at jeg tror faktisk det den hellige ånds stemme. Uansett om du en kristen eller ikke, så kan du høre faktisk denne stemmen at det faktisk ikke helt hvem du Du kan bli programmert sånn, du kan ha blitt tro at du kan tro løgner om deg selv, men det ikke hvem du egentlig virkelig Og det kan også hende at du har hatt på en måte, du føler på en måte at det en slags mørk skygge som over livet ditt. Og som alltid på en måte henger der på en måte, det henger over livet ditt på en måte. Og du føler at det er bare noen del av det, liksom det er noe som alltid må være der. Og du også redd for det at du vil alltid rote det til for deg selv. At når noe godt skjer, så tenker jeg at dette for godt til å være sant. Jeg kommer helt sikkert til å rote det til meg for meg selv. Jeg kommer sikkert til å ødelegge dette her også. Kanskje det er et ekteskap som har gått i oppløsning, eller kanskje det har vært sammen med noen, og du har sett at ting har gått i stykker og så videre, og du tenker at det er jeg som årsaken til det. Det er som jeg vil alltid rote det til for meg selv. Det kommer alltid til å skje meg. Så når noe godt skjer, så tenker du at dette her som det for godt til å være sant. Jeg kommer helt sikkert til å rote det til for meg selv. Jeg kommer helt sikkert til å ødelegge for meg selv igjen, som jeg som vanligvis pleier å gjøre. For det sånn jeg Kan jeg fortelle deg en nyhet? Kan jeg fordele deg en sannhet? Det faktisk ikke slik du Og det noe som jeg ønsker å formidle gjennom denne undervisningen i dag.
Og følg med på den undervisningen, for jeg tror denne uten undervisningen kan virkelig få lov til å være med på å sette deg I frihet. Jeg har virkelig tro på det. Jeg har virkelig tro på den undervisningen. Og jeg har virkelig sett dette her, at dette her nøkkelen til frihet. Alle mennesker, og kristne også, vi alle mennesker, vi lengter etter frihet. Og vi leser om, vi som kristne, vi leser om frihet I Bibelen. Vi leser om hva som frihet men så opplever vi det ikke, så ser vi det ikke, så føler vi det ikke. Og vi erfarer det ikke. Vi ser at Bibelen snakker om det. Vi ser at Jesus snakker om det. Og vi ser at det står at tyven kommer for å stjele, myrde, ødelegge, men jeg har kommet for at det skal ha liv og liv I overflod. Men vi merker ikke så mye til. Vi merker mye til at djevelen kommer og stjeler, myrde, ødelegge. Men vi opplever ikke så veldig mye av dette her overflodslivet som Gud hadde lovt oss, som Jesus hadde lovt oss. At vi skal ha liv og liv I overflod. Fordi vi opplever hele tiden depresjoner, vi opplever ting som kommer og møter oss, ting som skuffer oss, mennesker som skuffer oss, mennesker som avviser oss, og så videre. Og vi bare tenker at dette her bare livet mitt, sånn som det Jeg kommer ikke ut av det, jeg bare håper på himmelen. En gang så skal jeg til himmelen, og da vil alt bli bra. Men her nede så må jeg bare prøve å karre meg godt, så gjennom så godt jeg kan, og jeg må bare prøve å komme meg til himmelen I hvert fall. Men du vet at Gud har noe mer for deg. Han har lovt oss et liv, og et liv I overflod. Og han opplevde, og han har sagt at det et liv I frihet. Den som sønnen får frigjort, sier Jesus, den blir virkelig fri, han blir virkelig fri. Og det en frihet for oss. Når du går inn til å føle på dette her, at det alltid noe som du kommer alltid til å rote, det tilsvarer deg selv, du kommer alltid til å gjøre disse tingene, så kan det faktisk også føre til mye selvhat. Det veldig mange mennesker som går rundt og hater seg selv. Selv mange kristne gjør det. Mange kristne de hater seg selv fordi de ikke klarer å leve opp til en standard, kanskje, fordi de ikke klarer å leve hellig nok, og så videre. Så hater mennesker seg selv. Og religion en ting som faktisk vil få deg til å hate deg selv mer. Religiøsitet. Og loviskhet en ting som faktisk vil være med på å gjøre så at du faktisk misliker deg enda mindre. Og jeg kommer tilbake til det. Så jeg skal snakke litt mer om det etter hvert. Men I dag så det en litt innledning sånn. Men uten at du kanskje klar over det, så bærer du kanskje også på mye selvhat. Uten at du egentlig helt klar over det. Men hvem du egentlig? Hvem du egentlig? Du dine handlinger, det dine tanker og dine følelser, det kun hvem du Eller du noe mer? Du noe mer? Skapte Gud deg slik? Med dine negative følelser, med dine negative handlinger og så videre. Var det Gud slik Gud skapte deg? Det et godt spørsmål egentlig. Var det slik Gud skapte deg? Du vet, jeg tror det at det største behovet et menneske kan ha, eller den største lengselen som et menneske har, det å bli akseptert, det å bli elsket. For det slik som vi skapt. Og igjen, så hvis du redd for deg selv, hvis du redd for dem du virkelig så du redd for disse tingene også. Kan hende at du opplevd mye avvisning I livet ditt. Kan hende at det har vært mennesker som har avvist deg. Kanskje du har et knust ekteskap. Kanskje det foreldre som ikke har vært glad I deg, som har avvist deg. Kanskje det en kjæreste som har avvist deg, og så videre. Og du kan kanskje opplevd mye avvisning I livet ditt. Og mye vanskelige ting I livet ditt. Og du kan tenke at det på grunn av deg. Det på grunn av hvem du Og det kan hende at det har vært ting som du har gjort, og så videre, som har gjort at tingene har gått I stykker. Det kan være også, en del av det kan være din feil også. Men du tenker kanskje at de negative tingene du gjorde, og de negative tingene du sa, den du Men kan fortelle deg en sannhet, at det faktisk ikke hvem du virkelig Det ikke slik Gud har skapt deg. Men jeg tror at nesten alle negative følelser egentlig knyttet opp imot dette behovet av å bli elsket og akseptert. Nesten alle negative følelser vi har egentlig knyttet opp imot dette her. Og imot dette her, at dette behovet om å bli akseptert og elsket, at det ikke blir møtt. Det vet jeg vel også påstå dette her, at all synd som vi gjør egentlig, knyttet opp imot dette her. Jeg vil faktisk påstå det. Og jeg skal begrunne det etter hvert. Og jeg tror kanskje du vil se det også etter hvert, hvorfor jeg sier det.
Og du tenker at det kan det stemme, men jeg skal prøve å vise deg gjennom den undervisningen at det faktisk kanskje slik. For det handler om, når vi synder, så det egentlig om at det noe behov der som ikke har blitt møtt. Og vi går ut på andre steder, vi søker egentlig for å finne et eller annet som kan tilfredsstille det behovet som ikke har blitt møtt. Og vi går ut og søker det behovet på feil steder. Vi går ikke til Gud med det, og vi tenker at, ofte så tenker vi at Gud ikke bryr seg om deg heller. At Gud, han ikke interessert i deg, Gud ikke interessert i livet ditt. Han ikke interessert i din hverdag, eller i det som du gjør, og så videre. Han ikke interessert til å hjelpe deg på noen måte, og så videre. Vi kan ofte begynne å tenke sånn om Gud. Eller vi kan tenke at hvis jeg bare oppfører meg bra nok, hvis jeg bare klarer å leve hellig nok, da vil Gud akseptere meg, da vil jeg bli akseptert av Gud, og Gud vil hjelpe meg, og så videre. Og så sliter vi med disse tingene. Men hele tiden så føler vi at vi ikke bra nok. At vi ikke blir akseptert. Og så prøver vi å søke og finne noe som kan gjøre oss mer glad. Som kan fylle det tomrommet som vi har, denne lengselen etter å bli akseptert og elsket. Så vi prøver å finne det på feil steder. Og vi søker ikke til Gud, vi søker ikke til Guds kjærlighet, men vi søker andre steder. Men hvis du begynner å se dette her, at du elsket og akseptert av Gud, så vil den makten egentlig, den synden for eksempel hadde over deg, den vil faktisk bli brutt. Hvis du begynner å se denne sannheten, om at du elsket og akseptert av Gud, og se den sannheten om hvem du også. Og mange tenker at jeg elsket og akseptert av Gud på tross av mine synder og så videre. Og det stemmer det at Gud elsker deg på tross av dine synder. Men du vet at Gud, han ser deg ikke for den synden du gjør, eller? Visste du det? Gud, han ser ikke på deg på den synden som du gjorde. Men han ser hvordan han har skapt deg. Og det derfor han elsker deg, fordi han har skapt deg, fordi du skapt i hans bilde. Derfor så elsker han deg. Jeg skal komme dypere inn i det etter hvert i denne undervisningen. Så med disse følelsene, for eksempel som depresjon, sinne, bitterhet, hat, sjalusi, selvmedlidenhet, frykt og så videre. Hvis vi begynner å se hvem vi og se hvem i sannhet så har ikke disse følelsene noe makt faktisk over deg. Og hvis dette behovet om å bli elsket og akseptert blir møtt, så vil ikke disse tingene være der egentlig. Så vil ikke depresjon være der, så vil ikke sinne være der. Vil ikke det bitterhet, hat, eller sjalusi, eller selvmedlidenhet, eller frykt, eller noe sånt. Noe. De har ikke noe makt. De vil ikke ha noe makt hvis du vet hvem du Hvis du vet hvor at du akseptert og elsket, så vil ikke disse tingene ha noe makt over deg. Så jeg har gode nyheter for deg i denne undervisningen. I denne undervisningen her så har jeg veldig gode nyheter for deg. For det finnes en Gud som elsker deg, og som aksepterer deg fullt ut. Fullt ut. Ikke på grunn av at du så at dine handlinger perfekt, men fordi han har skapt deg. Fordi du hans sønn, fordi du hans datter, så elsker han deg. Ikke fordi du har en perfekt oppførsel. Det mange som tenker at Gud bare elsker meg når jeg har gjort det bra. Når jeg på en måte har en perfekt oppførsel. Når jeg har klart å leve hellig nok. Da har Gud fornøyd med meg. Når jeg har klart å lese og be og så videre, og faste og så videre, da har Gud fornøyd med meg. Men Gud, han elsker deg ikke på grunn av det du har gjort eller ikke gjør. Eller det du skal gjøre, eller noe sånt. Men Gud elsker deg fordi han har skapt deg. Fordi du hans sønn, fordi du hans datter. Det derfor han elsker deg. Og det ikke knyttet opp imot, det ikke knyttet opp imot hva du har gjort, men det knyttet opp imot din identitet. Gud elsker deg fordi du den du i sannhet Og det mange som tenker sånn at ja, men identiteten min den er skitten, jeg har masse synd, jeg gjør disse tingene her sånn, og Gud kan ikke være fornøyd med meg, fordi jeg gjør alle disse gale tingene, eller fordi jeg oppfører meg på den måten og så videre, så kan ikke Gud være fornøyd eller glad i meg. Man kan ikke akseptere det. Man kan fortelle deg en ting, jeg skal forklare dette her i denne undervisningen her. Man kan fortelle deg en ting at en del av de tingene som du gjør, og den måten du oppfører deg på og så videre, det ikke den du i sannhet egentlig For det ikke Gud som Gud har skapt deg. Gud ser på deg sånn som han har skapt deg. Og du vet at det er en makt som Bibelen snakker om. Det en makt som heter synd.
Vi må snakke om syndens makt. At det en makt som heter synd. Men synden ikke deg. Det en makt som ønsker å påvirke deg, som ønsker å lyve til deg, som ønsker å si gale ting om deg, og som ønsker å programmere deg. Og denne makten heter synd. Men denne makten ikke deg. Det ikke hvem du virkelig Og jeg skal prøve å forklare dette her bedre i denne undervisningen. Når kanskje du sitter med en del spørsmålstegn etter denne første innledende delen av denne undervisningen. Men jeg skal forklare dette her for deg bedre etter hvert. Etter hvert så skal jeg bare gi dette her til deg på nytt. Og du vil se det klarere og klarere. Og det min bønn også, at du skal se disse tingene klarere og klarere. Jeg tror at det er en fiende. Jeg tror på at vi har en fiende. Jeg tror på at jeg har en fiende som ønsker å lukke dine øyne for denne sannheten. Denne sannheten om hvem du For hvis din kraft den ligger i det at du ser hvem du Det var nettopp det som gjorde at Jesus kunne gjøre de tingene han gjorde. Fordi han skjønte, han visste sin identitet. Han visste sin identitet som sønn av Gud. Fordi det var noe som egentlig hele tjenesten til Jesus startet med. Det var at den hellige ånd kom over, eller Guds ånd kom over Jesus og sa til, du min sønn, min elskede, i deg som jeg har velbehag i. Jeg har velbehag i deg. Jeg fornøyd med deg. Det var det som hele tjenesten til Jesus startet med. For Jesus trengte å vite hvem han var. Han trengte å vite sin identitet. Og det derfor fienden så redd for at du skal finne det ut også. Vet at Jesus, den første fristelsen som Jesus hadde, og det første tingen som djevelen frister Jesus med, var dette her. Er du Guds sønn? Hvis du Guds sønn, gjør dette her. Er du Guds sønn? Er du virkelig Guds sønn? Og det gikk ut på dette her med identitet. Og så fienden gjerne vil stjele din identitet. Han vil ønsker at din identitet skal være mer lik ham. Enn lik Jesus. Og han får til det ved at han sender sine løgner din vei. Han forteller løgner om hvem Gud og hvem du Og det har vært fin strategi helt fra begynnelsen av. Helt fra begynnelsen av i Adam og Eva, så kan du lese om det. At fienden ønsket å stjele deres verdi, eller stjele deres identitet. Og selv i hagen så sa djevelen dette her at hvis dere ønsker å bli som Gud, så spis av denne frukten. Det var fristelsen. Og det gikk faktisk igjen ut på dette med identitet. Vet du at Adam og Eva var skapt i Guds bilde allerede, men allikevel så spiste de av dette treet, fordi de lo seg lure at det var noe mer. At de ikke hadde fått helt åpenbaring om hvem de var. At det var noe mer som djevelen som Gud hadde skjult for dem. Og djevelen lurer dem og sier at det noe mer, det Gud har noe mer for det. Dere ikke som Gud. Dere ikke blitt skapt i Guds bilde. Og djevelen har alltid prøvd å få oss til å bli mer lik ham enn lik Gud. Og det noe som fin strategi. Men også gjennom denne undervisningsdelen som jeg har for deg. Som jeg vil ha for deg. Jeg har et par deler av dette her. Kanskje blir en 4, 5, 6 deler. Jeg ikke helt sikker på hvor mange deler ennå. Men i denne undervisningsserien. Og gjennom denne undervisningsserien så kan det hende at du kanskje jeg sier ting på en litt annen måte enn det som du kanskje har hørt før. Det godt mulig at jeg gjør det. At jeg vil si ting på en litt annen måte enn det som du har hørt før. Og kanskje jeg berører noen sånne slags hellige kuer, sånne kristne hellige kuer. Og kanskje du vil føle deg litt opprørt noen ganger når jeg snakker om de tingene. Men jeg vil bare ønske å si dette her at prøv det jeg sier oppimot Guds ord. Prøv det oppimot Guds ord. Det står at Bibelen sier dette her at prøv alt og hold fast på det gode. Så prøv gjerne det som jeg har å si for deg, og tenk igjennom det. Tenk igjennom det som jeg sier. Og ikke bare kast ut med badevannet, oppå si bare det. Ofte så kaster vi ungen ut med badevannet. Men barnet ut ved badevannet. Og vi bare forkaster og sier at nei, dette her, det gidder jeg ikke å høre på. Men hør godt etter hva jeg prøver å si i denne undervisningen.
Og det ikke sikkert at du vil å reagere på det heller, men det kan være noen ting som jeg sier som du kanskje reagerer litt på, og som du kanskje ikke har hørt før. Og hvis det det, ta det som det og prøv det. Og tenk gjennom det. Be Gud vise deg det. Hvis du sånn, be Gud sette for deg selv. Og tenk over dette her, det slik som du, dette her sannheten? Dette her virkelig slik som du, dette virkelig din karakter? Etter din karakter, Gud? Det virkelig etter ditt ord? Og jeg ikke redd for det. Gjør gjerne det. Med denne undervisningen også. Så prøv alltid å holde fast på det gode. Men du har en fiende. Du har en fiende som ikke ønsker at du skal se de sannheter jeg ønsker å formidle gjennom denne undervisningen. For jeg har noen veldig, veldig viktige sannheter for deg. Noen veldig, veldig viktige sannheter som jeg ønsker å formidle til deg. Og faktisk så det sånn at jeg levde før 2012 så jeg ikke disse tingene her helt selv. Som sagt, jeg hadde hørt om det, ja, vi verdifulle, og Gud elsker oss, og så videre. Men allikevel så hadde jeg ikke, så klarte jeg ikke å sette ord på det. For eksempel så trodde jeg dette her at kristne hadde to naturer, for eksempel. Og jeg skal gå inn på dette her. Dette er kanskje en av de tingene som kanskje ville være litt for nytt for deg. Men jeg har alltid blitt opplært med dette her, alltid hatt denne tankegangen her, om at en kristen han har to naturer. At han har en syndig natur, og han har en som Guds natur, på en måte. Av den nye naturen. Så jeg trodde at vi hadde to naturer. Men jeg sleit, derfor så klarte jeg trodde dette her, og derfor så sleit jeg med å undervise om det jeg underviser om nå. Om identitet. Fordi jeg trodde at en del av min identitet var ond. Og hvis en del av min identitet er ond, hvordan kan jeg da akseptere og elske meg selv? Hvordan kan jeg klare det? Du kan kanskje bare prøve å akseptere det, men du vil alltid sitte igjen med en følelse av selvhat. At du hater deg selv. Du vil alltid ha denne selvhatet som ligger der i bånd. Den fordømmer deg selv og så videre. Den vil alltid være der. Fordi du vil alltid fordømme deg selv for de negative tingene som du gjorde og så videre. Og det jeg sier i denne undervisningen er heller ikke å legge skylda på djevelen på en måte. Det er jo djevelen fikk meg til å gjøre det. Jeg skal prøve å forklare dette her godt for deg i løpet av denne undervisningen, så at du får tak i det jeg sier. Og jeg har bare gitt deg noen sånne smakbiter her i dag. Og jeg skal gå dypere inn i dette her videre i denne undervisningen, og jeg skal legge dette ut for deg mer og mer etter hvert. Men jeg så ikke disse tingene før 2012. Så var det en del ting som jeg ikke så. Og derfor så var det vanskelig for meg å undervise det jeg underviser om nå. Hvem er jeg? Hva er min identitet? Hva er min sanne identitet? Og så videre. For det var noen brikker som ikke hadde falt på plass. Men i 2012 så følte jeg at de brikkene plutselig kom på plass. Plutselig så jeg det, plutselig så skjønte jeg det. Faktisk gjennom en bok som jeg leste, så gikk det plutselig opp for meg hva Paulus egentlig snakker om, for eksempel i Galaterbrevet, for eksempel Galaterbrevet 5, Romerbrevet 7, eller Romerbrevet 6, 7 og 8. Plutselig så gikk det opp for meg. Det var at i ett år så leste jeg Romerbrevet 8, nesten i hvert fall ukentlig, om ikke noen ganger flere ganger i uka. Og jeg leste Romerne 8, og jeg ba Gud åpenbar dette her for meg, for jeg skjønner det ikke, jeg ser det ikke. Åpenbar dette, hva dette her vil si for meg. Åpenbar dette med hva det vil si å være en ny skapning og så videre også. Og en dag i 2012, så begynte dette her å gå opp for meg. Og det har virkelig begynt å sette i gang en prosess. Og ting er prosesser også. Jeg sier ikke at det bare, på en dag så blir liksom alt bare sånn, totalt liksom forandret på en måte. Jeg sier ikke det heller. At det vil bli det. Og ting er en prosess, fordi vi trenger å fornye våre tanker. Også, rundt dette her. Og ting tar tid. Men du, verden, hvordan ting har forandret seg for meg også de to siste årene. Hvordan jeg mye mer har klart å være trygg på meg selv, trygg på hvem jeg er. Og ikke minst trygg på hvor høyt Gud elsker meg. Og det har begynt å forandre meg på en veldig radikal måte, egentlig. Og jeg tror på at det kan forandre deg også på en radikal måte. Og jeg vet om andre mennesker som har begynt å sette dette her også. Og jeg har hatt en litt annen undervisning om dette her på nettet også før. Og blant annet en undervisning som jeg kalte Dr. Jekyll og Hyde Kristen. Så da sier jeg noe av det samme som jeg sier i den undervisningen nå. Og litt av det samme. Men det er noen ting som jeg går litt dypere i den undervisningen, så få med deg også gjerne den undervisningen også, som heter Dr. Jekyll og Hyde Kristen.
Men dette her med den nye natur, dette at vi en ny skapning og så videre, det var noe som virkelig begynte å gå opp for meg i sommeren 2012. Og som har forandret veldig mye på livet mitt. Og jeg tror på at den kan forandre ditt liv også. Men som sagt, så har fienden også en strategi for at ikke du vil høre dette, at du ikke skal få tak i dette her. Og jeg har sett også når jeg begynte å undervise dette her, hvor stor motstand jeg har fått. Både fra andre, men også fra gammelt, også sånne gamle tankebygninger som jeg har hatt også. Og det har ikke vært lett å bryte med de gamle tankebygningene heller. Men jeg har sett det at det gradvis så blir de brytt ned. Og dag etter dag så kan jeg få lov til å ta nye steg inn i det nye livet som Gud har for meg, og det som Gud har for meg. Men det er en strategi også. Jeg skal bare si dette her også, at noen ganger så kanskje når jeg går gjennom den undervisningen, ene ting kan være at det noe som nytt, og du kanskje reagerer på det. Men på den andre siden så kan det hende at det ting som jeg sier som du kanskje tror du har hørt før. Og du tenker at det gidder jeg ikke høre på en gang til på en måte, eller jeg vet det der, jeg vet at du har hørt denne sangen der sånn, du vet vel om at du er verdifull og så videre, og at du er elsket her og nå, og så videre, og jeg kjenner liksom de sangene der, og jeg liksom, jo, jeg vet hvem vi er rettferdige, og vi er heldige, og så videre, og Paulus snakker om dette her, så gidder jeg egentlig ikke å høre så mye på, men jeg vil påstå at den undervisningen er utrolig viktig, og kanskje du, hvis du fremdeles sliter med ting som for eksempel sinne, selvmedlidenhet, avhengighet, det kan være alt fra alkohol til pornografi eller overspising eller noe sånt. Men hvis du sliter med disse tingene, hvis du sliter med sjalusi, depresjoner, frykt, hat, bitterhet, ikke villig til å tilgi, at det er vanskelig å tilgi med andre mennesker, hvis du sliter med lavt selvbilde, følelsen av mindreverdighet, fordømmelse, skam, skyld, bekymring, stolthet. Stolthet er kanskje litt vanskelig å innse, fordi man er stolt. Hvis man er stolt, så ser man ikke alltid at man er stolt. Men hvis du sliter med noen av disse tingene, så har du fremdeles ikke sett hvem du virkelig er. Så har du ikke sett dette her med identitet. Og jeg tror at til en viss grad så tror jeg vi alle sliter med disse tingene. Kanskje du lever i fornektelse og tenker at nei, jeg har ikke noe problem med noen av de tingene, kanskje. Men jeg tror at kanskje du lever i fornektelse. Eller i så fall så har du sett de tingene jeg snakker om nå i denne undervisningen veldig, veldig godt. Og jeg tror ikke jeg er der selv en gang. Så jeg trenger når jeg underviser denne undervisningen her, så underviser jeg den til meg selv. Jeg underviser disse sannhetene til meg selv igjen. For jeg trenger å minne meg selv. Jeg også trenger å minne meg selv om disse sannhetene. Så, og selv om du kanskje tror det, tenker at du har hørt noe av dette her før, så tror jeg egentlig har en innfallsvinkel som kanskje jeg tror en del ikke faktisk underviser, som ikke har undervist. Og jeg har ikke hørt den undervisningen jeg underviser selv for deg nå. Den hadde jeg egentlig ikke hørt før 2012 egentlig heller. Jeg har hørt deler av det. Jeg har hørt fragmenter av det. Og spesielt på 80-tallet så var det en ikke sant, i den karismatiske vekkelsen og så videre. Der snakket man veldig mye om dette, vi er rettferdige, vi er hellige og så videre. Og jeg kommer til å gå inn på en del av de tingene, og mye av det jeg sier om de tingene er egentlig litt av det samme. Men likevel er det noe nytt også. Jeg har en ny innfallsvinkel på det som du kanskje ikke har hørt før. Så få med deg denne undervisningen. Denne undervisningen i dag har egentlig vært en innledning egentlig, på det som kommer. Jeg har bare litt av en sånn snapshot egentlig, av det jeg skal undervise om i denne undervisningen nå. Så kom tilbake og lytt videre på denne undervisningen og få med deg resten av denne serien. For jeg tror virkelig at den kan få lov til å sette opp ned på ditt liv. Jeg tror at den kan forandre deg, den måten du oppfører deg på, når du begynner å se hvem du virkelig er. Så men Gud velsigne deg, og kom tilbake og lytt på neste del av denne undervisningsserien også. Gud velsigne deg.